starts. So hold on, I get one. Someone here asked us that. Luringen, ja. Han kommer i morgen, da. Har du video, eller? Ja. Spennende å se på den her, eller? Ja, Erik, skal jeg ta noe med deg, far? Jo, jeg tror det. Ja, det er bra. Det er jo bra. Det er det bra. Og inn i helvete. Yeah.